Dublin så har endelig solen dukket opp. Selv om det ikke gagner så mange pokerspillere som sitter inne i mørket og spiller. I går så var det 291 håpefulle som meldte seg på PLO, og vi spilte ned til 35 personer som skal møtes i dag, i dag 2. Vi har flere NM-øvelser på programmet i dag, som nevnt PLO, og vi har også Heads Up dag 3. Vi håper også på deltakerrekord i både ladies og senior event, så dette blir veldig spennende. Følg oss på poker.no og på våre sosiale medier for oppdateringer, og selvsagt få med litt livespilling på TV2 Sumo også.